Jeg er jenta full energi, som regel alltid glad. Elsker jobben min, elsker familien min, elsker livet mitt. Jobber og står på og gjør alltid litt ekstra. Hallo! Hallo! Therese. Ja, David her, hyggelig. Hyggelig. Da må vi framme i Stavanger. Ja, da er vi i gang med et nytt prosjekt, så da skal vi gå og hente litt produkter. Hvis du kunne hente den svampen og foxyfuggen, titanium. Super, takk skal du ha. Snakkes, ha en fin dag. Ha det. Er du med igjen? Ja, der er en sekk igjen. Inge Therese har vært helt fantastisk i den perioden jeg har vært hos dem. Bare det å se hvor mye hun har lagt i det her, når hun satser for seg selv, hvor mye hun strekker seg, hvor langt hun strekker seg for alle kundene. Det har vært helt fantastisk. Murerfag er dritgøy. Og du er så innenfor mye, fra piper til flislegging til pussing til... Det er ufattelig mye gøy, så du vet aldri hva dagen venter deg. At en kunde først og fremst nominerer meg, som jeg ikke har noen som helst annen kontakt med. De velger å nominere meg, og at flere kunder hiver seg på etterpå, det er fantastisk. Hovedmotivasjonen min er at jeg får til det jeg vil få til. Og har jeg deppa eller et eller annet sånt, så sier jeg bare «I'm superwoman». Nå er det fotballtrening til ungene, så hun ene skal spille kamp, og de andre skal på trening. Det hjelper jo å komme på fotballen her og ha ungene og fokusere og litt koble av rett og slett på jobben. For når du er i en familie som driver bedriften sammen, så kan det fort bli litt mye snakk om bare jobb. Nei, det ble jo veldig stolte. Det var jo mange som, ungene også, synes jo veldig stolt at mamma skal få være med på dette her. Men jeg er ikke sånn sjokka at hun ble med i noe sånt, for det er absolutt jeg som jeg føler fortjener det. Kom igjen, Carmen! Bra! Ja, Therese, Alvor og Siv har kommet ut. Ja. Du har en oppgave fra oss. Ja. Men først, Dipper mener at dere håndverket er superhelter i hverdagen. Stilikt. Nå er jeg skikkelig superhomen her. Du skal lage et askebeger på kortest mulig tid med Heidis rapidsement. Klar, ferdig, gå! Og der, klokkestuen! Nå er det mange ikke-røykere her, Therese. Det er vel ingen røykere. Men jeg tror gutta på puben har blitt fornøyde med askebeger der, altså.